Halloi, og nå er det på tide. Halloi, og nå. Det er på tide med en ny Q&A. Jeg gidder ikke pønte meg så veldig for dere i dag. Dere får dere det dere ser. Jeg tenkte å ha en ny Q&A, fordi det er en stund siden. Jeg har vært litt borte fra YouTube. As you all guys know. Først vil jeg bare si det at jeg føler at det er veldig mange andre plattformer som er mer, som gir meg mer om dagen. Så det at jeg har nedprioritert YouTube litt, er kun fordi at jeg føler større glede med andre plattformer etter moment. Jeg kommer ikke til å slutte med YouTube med det første, men jeg bare har det litt sånn avslappet tankegang rundt YouTube om dagen, og det synes jeg er veldig digg, for da får jeg til bedre ting og får laget bedre videoer når jeg først laget videoer. Men jeg bare tenkte at vi kan kjøre i gang med en Q&A, altså så kan man liksom bare svare på litt, kose oss sammen, ha en catch-up. Eier du leiligheten du bor i nå, og hva er planen på den fronten? Jeg eier ikke den leiligheten jeg bor i nå, den leier jeg fordi jeg ville først teste ut Oslo, om det er noe jeg liker før jeg eventuelt hadde kjøpt noe. Og så leier jeg ut min i Tønsberg, så jeg har ikke solgt leiligheten min i Tønsberg enda. Planene er egentlig å leie videre her til jeg har spart opp nok egenkapital i firmaet mitt, altså AS-et mitt. Altså planen er det å kunne kjøpe en leilighet med AS-et mitt, for det vil bli mer lønnsomt for min del. Med både skatt og avgifter og alt, så kan man putte det på selskapet når det er kjøpt gjennom selskap. Dere som skjønner, skjønner. Dere som ikke skjønner, don't worry, I'm good. Hvordan har du funnet all informasjon om trening? Her er greia med meg. Jeg er ikke så veldig sånn opptatt av så veldig mye informasjon. Jeg lærer det jeg synes er interessant på en måte. Den informasjonen jeg har funnet får jeg fra venner som er flinke på trening. Eller TikTok følger JPG, heter han det. Coach, han flinke coachen i hvert fall, han følger jeg. Får masse informasjon fra han. Instagram, andre PT'er som har Instagram-kontor og sånt, så jeg bare plukker opp litt her og der også. I do my thing, you know. Hvordan var overgangen fra CrossFit til vanlig treningssenter? Det var en veldig sånn, jeg vil si det var en litt ubehagelig overgang, fordi jeg trente CrossFit, så var jeg veldig vant til at man ble helt, altså man holdt på å spy etter hver treningsøkt. Man hadde så mye adrenalinkick at man kunne faen meg, altså vært et annet menneske, så følte jeg det, og CrossFit er jo funksjonell trening på en måte. Det er både utholdenhet og styrke. Det er en god blanding. Så det var litt vanskelig å vende seg til at jeg ikke fikk den der andpusten, sånn skikkelig sånn jeg får ikke puste, hiver etter luft, må spy følelsen. For den likte jeg litt. Så overgangen har vært egentlig veldig fin nå. Så har jeg virkelig funnet gleden med å trene på treningssenter. Og bare på en måte fokusere på de musklene man vil fokusere på. Og om jeg har lyst til å gjøre cardio en dag, så gjør jeg det. Det skjer aldri. Og ja, det eneste jeg savner er kanskje litt sånn community-et. Med å ha liksom en gjeng å snakke med. Og de samme menneskene man trener med hver dag. Men jeg trives også veldig godt å trene alene og bare fokusere på musikk. Da er det over til et annet spørsmål. Angående trening da. Hvorfor ikke jeg og Hanna trener sammen lenger? Det er ingenting som har skjedd i det hele tatt. Vi er fortsatt best friends and everything is good. Det er bare det at hun bor et annet sted i Oslo enn meg. For å trene med Hanna da. Så måtte jeg som regel ta buss i 20 minutter hver dag. Som betyr at jeg har mye kortere tid om morgenen til å på en måte våkne og sånne ting. Enn hvis jeg bare går til mitt nærmeste treningssenter som er 8 minutter å gå. Og så får jeg på en måte bare gjort mitt. Så greia er, og jeg fant gleden i å trene alene. Jeg fant liksom, for jeg er introvert, så jeg liker veldig godt å ha tid til meg selv. Og det å trene alene er liksom min me-time, altså da koser jeg meg så jævlig. Og jeg koser meg også når jeg trener med Hanna og de andre venninne mine, det er ikke det. Men det er liksom blitt mer sånn at man planlegger en dag og man trener sammen for å være litt sosiale, og så er det det liksom. Så det har ikke skjedd noen ting, det er bare det at jeg har funnet gleder i å trene på andre måter også, og så trener vi en gang innimellom sammen her og der. Men primært så er det fordi at vi trener på forskjellige treningssenter og bor forskjellige steder i Oslo. Og så begynte det også med at jeg skulle utfordre meg selv med å tørre å trene alene. Og så endte det med at jeg bare elsket det. Så da bare fortsatt sånn. Hvordan vet man hvordan man skal ha sex? Det er ingen oppskrift på, bortsett fra liksom penis i vagina. Og alt det som kommer rundt av penetrering og altså onanering og oralsex og alt det greiene der. Men hvordan du skal ha sex? Altså hvordan dere to gjør det? Det er ingen fasit på det. Det eneste fasiten er at dere skal både være komfortable begge to, og at dere skal være enige, det skal være samtykke, og dere skal være trygge på hverandre til å gjøre det, og det skal være noe dere har bestemt sammen. Jeg vil anbefale skikkelig å se Lik meg-serien på NRK. Det er en, altså denne sesongen her handler om
og det å debutere seksuelt for første gang. Det handler om samtykke, det handler om å like samme eller motsatt kjønn. Det er en veldig, veldig viktig sesong. Og jeg har også sett, og jeg har tatt opp Instagram, men jeg har sett at liksom folk reagerer på at de er så unge og det var en barneserie, og så er man litt sånn. Det er på en måte hele poenget. Når man er skuespiller, så spiller man inn ting. Det er det skuespillet er. På en måte. Uansett hvor unge de er, så har de ikke sex på ekte. Det er skuespill. For det andre, en sånn serie er så viktig fordi det treffer den målgruppa som skal debutere seksuelt. Enten nå, eller om noen år, eller allerede har gjort det. Sitter i samme situasjon, så det er så viktig. Spesielt unge ser den serien. Fordi det er så ufiltrert, det er så ekte, og det er så riktig. Jeg følte meg så igjen. Til liksom, jeg sa sånn, først gang jeg debuterte. This was like that. Så den anbefaler jeg. Den er superviktig. Har dårlig selvbilde og tenker at ingen noen gang kommer til å ville bli sammen med meg. Det første er vel egentlig bare å akseptere seg selv. Du skal ikke sitte og tenke på at et annet menneske skal like deg, for det er du som skal være med deg selv hele tiden. Det å bare finne på en måte måter å like seg selv på, om det er å si fine ting til deg i speilet, eller om det er å fokusere på de tingene du liker, eller utfordre deg, snakke med noen. Altså sånn, jeg har ikke oppskriften som passer til alle. Jeg bare vet at det hjelper veldig å tenke at alle er forskjellige, alle sliter med et eller annet. Det gjør det veldig mye mer, altså lettere da, å tenke at er ikke du, du er ikke alene. Det er veldig mange som har det sånn, ekstremt mange. Selv jeg sliter med ting med meg selv. Men jeg må bare tenke at, vet du hva, alle har noe. Hva tenker du om cut slash bulking? Føler man må gjøre det enten eller spesielt før sommeren. Det jeg tenker om det er at hvis du er psykisk stabil, og er på en måte, hva skal jeg si, stabil nok til å kunne ha så mye fokus på et kosthold, vær så god. Jeg som har hatt anstrengt forhold til mat, og sliter fortsatt med dårlig samvittighet av å spise ting, eller bare den der anstrengte, den skjevte stemmen i hodet mitt som er sånn, ja, dere vet hvordan det er å slite med kropp og mat. Jeg kan ikke gjøre det, fordi jeg vet med meg selv at jeg hadde blitt syk i hodet, og jeg hadde hengt meg opp i det, og det hadde ikke vært sunt i det hele tatt. Så jeg tenker at de som vil gjøre det, de som faktisk klarer å holde det på et sunt nivå, kan vær så god gjøre det, men jeg kommer aldri, i hvert fall ikke nå, how jeg er nå. Så fokuserer jeg bare på å få i meg maten jeg er sulten, og at det er proteinrik og næringsrik mat, og spise variert og godt liksom. Hvordan takler du følelsen av alle ser på meg på trening er helt forferdelig. Altså den følelsen har jeg hatt, men nå, altså sånn helt seriøst, jeg ser sikkert ut som en jævla kjerring på trening, en bitch. Det jeg gjør er å bare gå rundt og tenke at jeg er den diggeste her nede. Jeg prøver å tenke det, men jeg klarer ikke det. Føl deg vel, ha på deg klær som du føler deg skikkelig fin i. Hør på badass musikk, om det er dubstep, eller om det er rap, eller om det er hot girl summer musikk. Bare hør på musikk som får deg til å ville liksom trene, fokusere på musikken og bare på deg selv. Og så tenker du også at alle de som er der tenker sikkert akkurat det samme. At, ser noen på meg nå, ser noen cellulittene mine, ser noen valken min. Altså sånn, folk tenker sånn der hele tiden. Så du er ikke den eneste, og alle som er der er i samme situasjon. Tror du at du kan drive med YouTube for alltid med den utviklingen din som er? Jeg tror ikke YouTube er på en måte kommet for å bli for alltid. Jeg har hatt min peak på YouTube, føler jeg, og jeg tror ikke den kommer tilbake, og jeg har akseptert det. Nei, jeg tror ikke YouTube kommer til å være den plattformen for alltid. Jeg tror TikTok har åpenbart tatt over i det siste, og jeg tror at det kommer til å liksom holde seg litt sånn. Hva tenker du om at du har så mange unge fans, vil du heller ha eldre? Det er noe dere ikke selv vet, fordi dere ser det ikke, for dere har ikke innsikt i tallene mine. Men min største målgruppe på alle plattformer er 18-24, fra 25 til 30, og 17 til 13. Altså de to gruppene utenfor på hver sin side er like store. Så jeg har flest følgere som er min egen alder. Og så er det selvfølgelig noen yngre, og så er det noen eldre. Greia er det at de yngste synes best, fordi de har på en måte ikke noen hemninger med å kommentere og like og first og liksom edits og sånt, og det er superkoselig. Men når man blir litt eldre, så blir man litt redd for å kommentere, jeg vet det selv. Så det er heller de som kommer bort når jeg er på byen. Får du slitt med mye vonde tanker i barndom, vet det er et stort problem for mange. Jeg har jo en historie, men det er ikke en historie jeg noen gang kommer til å fortelle noen av, altså offentlig. Grunnet at det handler om andre mennesker enn meg selv, og jeg kommer ikke til å snakke om det. Jeg føler egentlig, du finner ikke en jente uten bagasje.
føler jeg. Så let's leave it there. Det har vært veldig mye som har formet meg i barndommen, i hvert fall til det mennesket jeg er i dag. Og om det er positivt eller negativt vet jeg ikke, men jeg finner i hvert fall styrke i de fleste vonde ting jeg har opplevd i livet mitt, og prøver å snu det om til en læring og erfaring og til noe positivt. Hvordan går kjærlighetslivet? Ja, det er jo et spørsmål som kommer hver på banen en gang jeg tar opp dette kameraet og skal ha en Q&A. Altså, livsstatusen min er fortsatt single. Jeg prøver å åpne meg mer. Altså, sånn, jeg har vært på flere dates, jeg har prøvd å utfordre meg selv. Det har blitt lettere, jeg har liksom prøvd å få, men det er liksom, jeg klarer ikke å åpne meg opp nok til at noen blir kjent med meg. Det er jævlig dritt, fordi det er kanskje et større problem enn det jeg egentlig har trodd, og at ting som har skjedd har formet meg mer enn jeg har trodd. Men jeg har fått time hos en terapeut denne uka her, så nå skal jeg endelig få røska tak i de tingene jeg ikke har klart å jobbe med siden sist jeg gikk hos psykolog, som er 2 år siden, 3. Problemet ligger primært i meg selv, det vet jeg, fordi jeg har liksom ikke, klarer liksom ikke å åpne meg helt. Ja, jeg er blitt så vant til å være alene, og så glad i å være alene, at jeg tror det er et, det er liksom bare et eller annet, det er hvertfall jeg må jobbe med, jeg vet ikke helt selv engang, så det er liksom, I'm on it, men det å slippe et annet menneske så tett innpå seg, I want it, but it's scary, and I'm working on it. Yes. Planer for noe utdanning? Nei. Hva er det noe som gjør deg glad i hverdagen? Altså, akkurat nå så er det jo åpenbart trening. Føle seg kreativ. Altså, da er jeg lykkelig, ass, når jeg faktisk har motivasjon og føler meg kreativ. Litt, det er liksom litt samme følelsen som når du har fått deg en ny ting, sånn et nytt spill, og du bare har lyst til å gjøre det hele tiden. Det er altså den følelsen her. Katten min, of course. Han er jo lyset i tunnelen, holdt jeg på å si. Og en annen ting jeg virkelig setter pris på, er kveldsrutinene mine, hvor jeg bare har gjort hudpleierutinen min. Alt er clean and fresh, and pussy clean, pussy fresh. Og man ligger i senga, og man ser på Love Island UK. Eller en film, eller en serie, eller noe. Det gjør meg skikkelig glad. Og selvfølgelig å være med mennesker, men å liksom føle at man liksom, i dag hadde jeg en god samtale, i dag hadde jeg en bra dag. Hvordan har du det? Tusen takk for å spørre. Jeg har hatt en litt rar periode nå, hvor jeg har følt meg veldig opps på meg selv. Jeg har vært veldig sånn opps på hva jeg gjør, opps på hva jeg sier, spesielt sosialt, som bare gjør det enda verre for meg å være sosial, fordi da klarer jeg ikke å slappe av, og jeg tenker konstant at jeg er klein. Jeg har ikke noe problem med å snakke med mennesker som egentlig. Men det er bare det siste året, eller halvåret, så har jeg liksom bare følt at jeg har blitt usikker på å være den jeg er, på den generte siden av meg selv. Jeg vet ikke, altså jeg har jo fått høre av veldig mange at jeg er mystisk. Det skjønner jeg ikke, for jeg prater jo som bare et kjønn når jeg først begynner å prate. Men tydeligvis så er jeg mystisk, og det er vel egentlig noe kult. Det er vanskelig å forklare, jeg har bare hatt det litt sånn rart, sånn jeg har følt at jeg ikke helt har vært til stede, føler ikke helt at jeg på en måte passer inn noe sted. Følte at jeg ikke når til med hverken jobb eller venner eller samtaler. Føler bare at, følte meg litt usynlig på en måte også kanskje. Det er bare jævlig rart. Jeg bare, sommeren kommer og jeg vet det blir bedre, så. Just keeping my mindset open and positive. Har du slitt med en mental lidelse, angst, sosial angst? Jeg har generell angstlidelse, men det har jeg egentlig hatt så lenge jeg kan huske, egentlig. Får du noen gang dårlig samvittighet om du går lenge uten å trene? Det har jeg fått, og det kan hende at jeg får. Ikke så mye nå mer, for nå føler jeg på et bra sted med meg selv og trening, og kropp og syn, og hele den greia der. Men det jeg har blitt flinkere på å tenke er det at, altså trening utgjør hva da? 30%? 70% kosthold, og det er også veldig mye hvile og restitusjon. Om jeg ikke har trent på 2 uker, så ser jeg bare på det som en styrke at nå har musklene mine forvilt seg, har fått ladet opp og er klare for et nytt helveteskjør når jeg begynner å trene igjen, ikke sant? Kan du snakke om at du har tatt fillers? Synes det er dumt av deg å ikke være oppnående der? Jeg synes det er dumt av deg å ikke ha fått det med seg, at jeg snakket om det. Neida. Men jeg har, min forrige Q&A så tok jeg det opp, at jeg har fillers i leppene. Jeg forklarte også at jeg ikke har lyst til å legge noe fokus på det, jeg vil ikke si hvor jeg har tatt det, hvor mye jeg har. Noen ting sånn, for jeg vil ikke at noen andre skal ta det på grunn av meg. Men at jeg har det, ingen hemmelighet, det tror jeg dere fleste av dere ser, eller skjønner. Hvis dere ser på bilder av meg i 2018, så ser dere at det er en forskjell der. Jeg bare skjønner ikke hvorfor man skal hele tiden måtte skylde noen og si noe hele tiden, for det er helt privat hva jeg velger å gjøre, på en måte, eller hva du velger å gjøre med kroppen min. Din, jeg har alltid vært imot dokumentering og promotering av slike ting, og det står jeg fortsatt for, så jeg har holdt det privat, og det kommer jeg til å fortsette å gjøre, men at jeg har tatt det, det er åpenbart, så sånn er det. Så om du spør meg i infoboksen hvor jeg har tatt det eller noe sånt, kommer det dessverre ikke til å svare, fordi jeg har virkelig ikke lyst
til å påvirke noen til å gjøre noen ting. Er du og han du fikk nummeret til på treningssenteret venner og møttes fortsatt? Han er svensk, og han var kun på utveksling her. Men vi er gode venner. Vi fant, eller jeg vet ikke, jeg har ikke snakket med han. Han har funnet, jeg tror han har blitt forelsket. Ikke meg altså. Og det er veldig koselig. Jeg fant veldig fort ut at vi var alt for like til at det kunne vært noe mer. Vi matcher veldig bra som venner da. Har liksom samme bæremåte og alt sånt der. Så vi matcher veldig godt som venner. Vi har fortsatt kontakt, men han har flyttet hjem til Sverige igjen. Gikk bort da han og spurte om hva han het for å utfordre meg selv. Og det er sånn Joakim Kleven sa til meg at du er så reservert og rolig og sånt, men så plutselig får du sånne innfall av at du plutselig skal gjøre noe sjukt som å gå og spørre noen om hva de heter, eller fake at du er sammen med Adrian Selvold, liksom. Og jeg liker å gjøre litt sånn. Bare sånn for å kjenne at man lever litt, og den røsker litt i dåsa. Ja, det her var egentlig det jeg tenkte å svare på denne videoen. Jeg håper at dere likte den, og at dere var da koset dere, så på noe på TV, nei, så på meg på TV, eller noe, satt med noen snacks og brus, kanskje. Og så håper jeg at dere får en fin sommer, og alle som er ferdige på skolen og sånt, gratulerer, alle med bachelor, alle med master, congrats. Og så snakkes vi egentlig i min neste video. Oi. This is a moment.